Alt ser stille og fredelig ut i blåtimene i Yellowstone nasjonalpark i USA. Plutselig får bilføreren øye på dette. En elg snubler over asfalten. Og trippende i hælene følger en sulten flokk med ulver. Elgen kjemper en desperat kamp for å komme seg unna ulveflokken, som er bitende nære, og forsøker å bykse unna oppover skråningen. Ifølge mannen som filmet de dramatiske bildene, ble elgen tatt igjen av ulvene bare noen titalls meter unna.